prøvde å tenke ut noe sprell? Nei, jeg prøver aldri å tenke ut noe sprell, men det eneste jeg kan tenke meg av sprell som vi kan bruke denne uka her, er, du vet når vi sitter her nå, så kommer det en sånn ticker, en sånn banner her, hvor det står at du heter Kine Falk. Nei! Den skal vi snart bytte. Nei! Og det skal du få lov til å fortelle hvorfor. Se i kamera og fortell. Nei, den skal ikke byttes. Fortell. Nei. Fortell hva jeg snakker om da. Ja, ok, jeg kan fortelle hva du snakker om. Det er jo kanskje noen som ser på det her som også har hørt podden vår, så det er kanskje kjedelig for dere. Men for dere som ikke har hørt podden vår, så gikk jeg på en liten smell da jeg feiret bursdagen min forrige fredag. En typisk sånn 30-årskrise som skjedde der. Og gikk med på, jeg sier gikk med på, fordi det var tvang fra venner og et familiemedlem om at jeg skulle gå inn på folkeregisteret og endre navn. Til? Kine Skruff Falk. Mm. Ja. Jeg kan jo si, altså jeg var usikker om jeg skulle beholde det. Eller jeg, det ble ja, ikke godkjent. Det er selvfølgelig en jævla, det bekymrer meg. Ja, men... Når du er usikker på om du skal beholde det, selvfølgelig skal du ikke det. Nei, men... Det er en søknadsprosess, ikke sant? Så jeg har jo ikke fått svar om navnet er godkjent. Men jeg har sendt en forespørsel om at jeg tror ikke jeg vil ha det navnet. Du har gjort det? Jeg har gjort det. Tusen takk. Så jeg håper at tusen takk. Det er bra. Da kan vi fortsette å prøve å være litt seriøse her. Ja. Kine Skruff Falk går ikke an. Det gjør jo ikke det. Det er ikke noe menn. Det er ikke noe dersom at det blir som at det er ikke greit. Det skal ikke være... Nei. Altså det... Men jeg tror jeg aldri har hatt så fylleangst da. Det er det dummeste man kan gjøre når man har drukket litt. Jeg sitter her en uke etter at det har skjedd og merker at jeg bare er mer oppgitt og irritert over at det skjedde. Jeg ble sjokka da du fortalte at det hadde skjedd og irritert, men nå er jeg sint. Nå er jeg sint. Men det påvirker jo ikke deg. Nei, det gjør ikke det, men det påvirker oss. Det påvirker rød løper. Nei. Jo. Men mindre du får hele kommentarfeltet mot meg nå og til å undersøke at Kine Skruff Falk er et fett navn, så... Ja, men jeg synes ikke det er et fett navn. Men det påvirker ikke deg at jeg, hvis jeg hadde hett det. Nei. Hvis jeg hadde hett noe helt grusomt og ble født med det, så hadde det ikke påvirket deg så mye. Det hadde ikke det, men jeg hadde kuttet det ut av nettverket mitt, så sånn sett hadde det påvirket deg. Ja, ok, sånn sett. Jeg hadde sluttet jobben min. Ok, greit. Mm. Ok, da beholder jeg det. Nei, du fortjener en gave. En kastanjenøtt. Takk. De som vet, vet. De som har sett kastanjemannen på Netflix vet at nå skal Kine dø. før du dør, så skal vi på Vixen opplegg i kveld. Vi har det opplegget. Det har vi. Vi skal ha en veldig lang livesending. Mm. Vi er jo så heldige å ha fått eksklusiv tilgang til hele Vixen-utdelingen. Vi skal vise hele Vixen. Alle priser, alle skandaler, alle twitflashes. Det har skjedd tidligere, ikke sant? Alle kjeftesmelletaler. Alt det der får du se hos oss i kveld, og da er det naturlig at neste uke så kommer vi til å gi dere en feit oppsummering av dette, selvfølgelig først i podcasten, men også i programmet vårt neste uke. Yes. Mm. Hvem gleder du deg mest til å se? Jeg gledet meg mest til å se Sophie Elise, men hun skal ikke komme. Nei. Så da gleder jeg meg mest til å se Tix, han står på gjestelista. Ok. Mm. Jeg gleder meg mest til å se prinsesse Märtha Louise. Der ser du. Som faktisk kommer. Kommer til å smelle litt dette. Mm. I mellomtiden får vi bare smelle i gang denne ukens godbiter fra arkivet. Sesong 3 av Sigurd får ikke purt er out there, og en liten spoiler, Sigurd får purt. Ja, ikke bare litt. Å nei da, en hel del. Kjell fint. Sånn, og så gjør du sånn, en lissittende. Sånn. Det hele begynner med en gigantisk dataangrep mot Facebook sine servere, som gjør at alle samtaler, alt du noensinne har skrevet på Facebook, blir offentlig. Jeg bare satt og tenkte på at det var så nice å snakke med deg. För att vi inte pratar om läckagen och allt det där. Denne svensken Sigurd. Ja. Det är dame för dig. Ja, dame för Sigurd. Det blir dama till Sigurd. Det är det det blir, ja. Du kan ju bara sova här om du vill. Så det går väldigt fort och plötsligt så är de bara sammen. För det vi egentligen ville snacka om, det är lite lage något på, var liksom Sigurd, hur är Sigurd i ett förhållande egentligen? Och där tror jag många blir överraskade. Det är väldigt fina henne. Ja. Ja, du møtte jo dama di under innspillingen av Sigurd får ikke purt. Ja, det stemmer. Og så bytta hun jobb. Og så bytta hun jobb, ja. Var det fordi hun ikke orket å se på deg kline på sett med hun svenske? Ja, hun synes det er ubehagelig, men det var ikke derfor. Jeg er litt søtt, og da hun synes det var veldig ubehagelig å se meg kline på storskjerm. Så det skjønner, da. Ja, du kan forstå det. Ja, 100%. Hvordan du reagerte hvis du var motsatt? Jeg hadde hatet det. Jeg hadde blitt rasende, ja. Mens gutta får seg en etterlengtet guttatur, kommer disse tre karene inn for å holde jentene med selskap på X on the Beach. Ja, og hva skjer når det plutselig er dobbelt så mange gutter som jenter i villaen? Noen må gå.
På gutteturen så er jo alle guttene veldig nervøse da. Vi skjønner jo på en måte at det er noe som skjer. Så vi gikk bare i spenning da og ventet på at padden skulle komme. Og så når den kom så ble jo alle like sjokka da. Gutte meg på shotgunnet. Shotgun. Nå skjer det. Start gutta, ferien deres er nå over. Jeg og alle starter boys, vi ble kastet ut, og utrolig kjipt. Men samtidig så hadde jeg gått rundt hele den dagen og vært sånn, og ville at noe stort skal skje, og ville at padden skal gjøre sin jobb. For jeg synes den var utrolig snill. Jeg synes det var jævlig kjipt å bli sendt ut da. Og så var det bare sånn, jeg følte bare at nei, dette er ikke rett. Nei, da ble jeg sendt hjem, så ble vi jo ganske sjokkerte. Jeg brytte jo sammen. Så det var ganske så sjokk. Og jeg innså egentlig da hvor fint jeg hadde hatt der, og hvor mye fine mennesker som var der. Startet gutta, måtte pakke. Og returnere hjem igjen. Ferien hjem er over, dessverre. De tuller jo. Nei, det er helt seriøst. Ikke heller ikke. Jeg tror både grunnen til at jeg brøt sammen var ikke fordi jeg var lei meg, men egentlig veldig glad for å ha fått den opplevelsen. Skal vi danse er i full gang med sin 17. sesong i Norge. Programmet ble i sin tid kjøpt fra Storbritannia, der det het Strictly Come Dancing, og ble solgt til over 35 land. Nå skal vi ta deg gjennom noe av det sykeste som har skjedd på Skal vi danse verden over. Først ut er Marie Osmund. Hun var med på Dancing with the Stars USA i 2007, og etter at hun og dansepartneren hadde danset en samba, får de høre tilbakemeldingene fra dommerne. Og da besvime Osmund. And the fan of the samba. Heldigvis gikk det bra med henne, og hun kom seg videre til neste dans, og det skal vi også. De du ser her er profesjonelle dansere i Dancing with the Stars USA, Emma og Sasha, og de er kjæreste. Og etter å danse i pausa til Just the Way You Are av Bruno Mars, skjer det her. Og i 2018 ble de smidt i hymens lenka. Videre skal vi til proffdanser Kim Johnson, som ble sendt til sykehus etter en skade på trening. Hun danset med NFL-spiller Hinz Ward i 2011, og da de skulle prøve seg på litt akrobatikk, gikk det galt. Hva er det du gjør? Jeg kan ikke føle mine armer. Selv om det så veldig brutalt ut, så gikk det bra med Kim. De danset i finalen og stakk faktisk av med seieren. Til slutt skal vi til Argentina, og nå er det bare å sette på en vifte, for det her blir hot. Skuespiller og modell Cynthia Fernandez og dansepartneren mildt sagt sjokkerer med denne dansen i den argentinske versjonen av Skal vi danse i 2011. Her ender de faktisk opp helt naken. Så nå er det bare å glede seg til hva de norske kan diske opp med fram til finalen i november. I sommer ble det kjent at Georgine Vasstrand venter sitt fjerde barn, noe hun ikke har lagt skjul på at kom ganske så brått på. Ja, og nå er sesong 3 av Funky 5 i gang, og Georgine kan fortelle oss at nå er det nok. Samtidig så sliter jeg veldig med dette at jeg har egentlig ikke lyst på flere barn. Men jeg føler at jeg skylder Morten det. Hvorfor følte du det? Altså, Morten er jo på mange måter alt for bra for meg, fordi han er så utrolig alt oppoffrende og snill. Han ber meg om lite og har ikke så mange forventninger til hvordan jeg burde være eller ikke være. Så det at han ber meg om én ting, og det er å få et barn til, så tenker jeg sånn, ja, men det må jeg kunne gi han. Bare én ting som mangler, ja. En hund til? Ja. Vil jeg ha en husky til? Jeg åpner for det hvis du vil ha en husky til. Vi kan få en husky til hvis jeg får det barnet du lovte med. Og jeg hadde tenkt å gi det til han, bare ikke akkurat nå. Men hva er det som er så innmari viktig med å ha en unge til? Vi har jo tre. Men jeg har lyst på det, Georgine. Men vil du da si at nå er det nok? Nå er det nok unger, ja. Ja? Ja, ja. Er du sikker? Ja, 100%. Ok. Mm. Morten skal sterilisere seg når vi er ferdig. Skal du tvinge han til å gjøre det? Nei, det er ikke tvang engang. Det er avtalen? Det går han med på.
Robinson-ekspedisjonen når et slags klimaks når det kommer til grining denne uka her. Ja, for etter hele 4 uker på øya får deltakerne endelig brev hjemmefra, og da blir det selvfølgelig gråtebonanza. Å skulle bo på en øde strand langt ifra kjente og kjære kan være både tungt og krevende. Da håper jeg virkelig humøret kan bedres med disse brevene, Silje. Vi hadde et øyeblikk der hvor jeg var veldig glad for at det var Torbjørn som satt ved siden av meg. Jeg tror jeg har lært mer om meg selv på de her få ukene jeg har vært her enn de siste 10 årene. Gratulerer så mye med at du er fremdeles er hjemme på øya. Vi tar på meg, det er ikke noe stress om å brev. Kjære tante, nå har det gått en hel måned siden vi sa farvel. Nå orker jeg ikke. Å, herregud! Dette er det beste øyeblikket som har skjedd i hele mitt liv. Nå skal jeg vinne hele driten. Det smeller ordentlig på torpet om dagen. Bakgrunnen for dramatikken er at kyrne til deltakerne stakk av tidligere denne uka, sånn at Nils, som i fjorårssesongen valgte å ta hjem for laget og forlate farmen etter deres mye omtalte fyllefest, dro ut på kujakt og ble borte fra torpet i 14 timer. Oi! Ja, jeg gikk 3 mil, han. TV 2 sier til oss at han aldri fikk tillatelse til dette, og at han på denne måten satt seg selv i fare. Så konsekvensene for Nils ble fatale. Til dere på torpet. Det blir ingen konkurranse i dag. Hæ? En av dere har brutt reglene ved å forlate torpet, vært borte hele natten, hatt kontakt med andre, og ikke minst satt seg selv i fare ved å vandre alene i ukjent område nattestid. De sier regelbrudd. Jeg sier reis til helvete. Jeg kaller ikke det der regelbrudd. Ber du en finnmarking om å gå og lete etter kyrne for å få melk, ja, da går jeg for faen. Nils, du kan pakke sekken din og reise hjem. Så sier de, ja, men du har gått for å oppsøke folk. Så sier jeg til dem at hvis jeg er så tjukk i huet at jeg går for å oppsøke folk, så hadde jeg gått i stikk motsatt retning. For da hadde jeg gått i et kvarter, så hadde jeg vært ned i Hurdal for helvete. Jeg hadde håpet du hadde lært siden sist, men dessverre ser det ikke slik ut. Takk for denne gang, og god tur hjem, Mats. Når jeg faktisk gjør en feil og gjør en blemme, så står jeg for det. Jeg sto for det i fjor, jeg hadde ingen problemer med å stå for det. Men denne gangen har dere faktisk gjort en jævlig stor feil. Jeg har ikke gjort en tabbe denne gangen. Så jeg var så sint. Ja, det der var jo et shitshow, det siste vi viste der. Det kokes bra på farmen og på torpet om dagen. Ja, du har jo mest koll på det her, Jonas. Du har satt deg inn i den greiene her. Hva har skjedd? Nei, altså det som er jo at det er regelbrudd på regelbrudd. Alle jukser inne på farmen. Det blir feil å si. Men hver sesong nå så kommer vi over en eller annen form for juks. Folk er ikke gira på å leve 100 år tilbake i tid, så lenge vi har pizza og cola. Sånn at det er litt rart, mener jo enkelte at noen ikke blir kastet ut, sånn som Rob og Herman, som har hatt kontakt med utenforstående, ikke sant? Mm. Utenforforstående heter det. Fått til seg mobil og mat og hele pakka. Han blir ikke kastet ut. Men Nils, stakkars Nils, same Nils, sinte Nils på torpet, han blir kastet ut fordi han har lett, mener han da, i 14 timer etter en ku. Han har gått i 3 mil. Hvordan leter man 14 timer etter en ku? Da har du en sinnssyk stayerevne. Da skal man skal finne den kua da. Man skal finne den kua. Jeg er faktisk litt i tvil på om de fant den kua. Men han endte opp på legevakta på en eller annen måte. Og var kald, det var jo kaldt, ikke sant, på natta. Og ble fraktet da fikk han kontakt med dama si, også som ringte produksjonen hele pakka. Så han ble fraktet da fra produksjonen til, nei, altså fra legevakta til produksjonen. Så han kom jo hele tiden hjem, men han mente jo at det var fryktelig urettferdig med den tonen i det brevet til Mats Hansen også. Ja. Fordi det var sånn, du har gjort det igjen, Nils. Og i fjor så ble han jo kastet ut fra farmen. Ja. Men da var det jo, han var jo en del av 7-8 stykker som hadde vært på fest, ikke sant? Drukket og koset. Og så sa han bare, jeg tar den for laget, jeg drar hjemme.
Sånn at det, han føler seg litt urettferdig behandlet da. Ja. Var det ikke et eller annet med historien om at han hadde funnet masse kuer på ferden? Ja, ja, ja. Men ikke riktig kuer. Ja, det stemmer det. Og det er sånn, hvordan går man og bare, nei, det her det er ikke daggrås det her. Vi får en halv tre på natta der, ser en ku bare, ja, endelig har vi funnet Nicoline. Og så bare går du bort og ser, det er ikke Nicoline, da må du videre og finne ut hvor lille Stella er da, eller hva de kuene heter. Hva er det perfekte navnet på en ku? Jonas? Ja, vi runder av der. Ja. Gutt.